Hei, alle sammen. God morgen, god morgen. Vent litt, vi tar det der på nytt igjen. Jeg sov fortsatt i hodet mitt. Så det jeg kan si på nytt igjen er hei og god morgen. Og husk å trykke en like på videoen om du har lyst til å se mer av meg på YouTube. For nå er jeg inne i en god streak, eller hva man skal si. Og det er tidlig på morgenen. Sola skinner i Oslo. Both a blessing and a curse. Fordi man får jo ikke sove på natta, men dagetid er... Muy buen. Og jeg har en relativt rolig dag i dag. Det første jeg skal gjøre er at jeg skal dra og fikse neglene mine og vippene mine. Og det jeg tenker med vippene da, det er at de... Skal vi se om jeg klarer å få vise det her til dere da. Og det zoomes. Og publikum er spent. De vippene som er ytterst her, de liker jeg ikke. Jeg synes at de skal bort. De ytterste her. For at de gjør at øynene mine ser mer sånn ut. Du kan skjønne hva jeg mener. Og så... Ja, det var det neglene jeg skulle vise. Nok zooming av ansiktet mitt. Jesus, oi, så bare zoomer jeg mer. Og så er det neglene mine da. Neglene mine har alltid, har jeg ofte hatt sånne crazy colors på, men i det siste har jeg bare hatt helt nøytrale negler, og det skal jeg fortsette med, så det er bare å fjerne litt av etterveksten. Så drar vi først til min vippedame og negledame, som jeg har brukt i, siden jeg flyttet til Oslo, litt sånn av og på, men på, som heter Kasia. Så la oss gå. Gud, hva mysigt, Oskar. Sola skinner, og her er uteplassen. Så vi har da satt opp en grind for han, sånn at han kan gå litt fritt omkring her. Og så har han i tillegg et bånd, som det her. Ha det bra, min sønn. Farvel. Åh. Er det rart, Oskar, at du skal ikke være med meg? Ja. Han er jo alltid med meg hver dag når jeg gjør ting, men i dag er Kasper hjemme, så han kan være hjemme og slappe av. Men til alle dere som er blomsterinteressert-ish, så har vi fått verdens fineste sånn lille eng planta utenfor huset vårt. This one. Så den kommer til å bli alle mulige slags farger. Altså, veldig insta-insta. Så nå er det jo så nydelig vær her i Oslo. Og om noen lurer på om jeg har tenkt til å dra til Harstad i sommer til foreldrene mine, så er svaret ja. Jeg skal til Harstad med tre venninne, og vi skal bo på hotell i 4 dager, men jeg skal ikke bo hos foreldrene mine, og grunnen til det er at vi hater hverandre. Nei, grunnen til det er at ja, man kan ikke dra på utenlandsferie, og jeg tenkte da vil jeg introdusere noen venninne for Harstad, så vi gjør heller det. Det er fint vær i Nord-Norge akkurat nå, men veldig ofte så dårlig vær der at jeg vil ikke risikere i år når man ikke kan reise og bruke hele sommeren min i Nord-Norge og bare angre på det. Så jeg reiser heller hjem til Nord-Norge når det liksom allikevel er stygt her i Oslo. Det blir moralen her da. Altså fy faen, vi må rydde i bilen. Det er flaut hvordan den ser ut. Herregud da. Må du skjerpe deg, kjæring. Men uansett, som mange av dere vet, så jobbet jo pappaen min for meg tidligere som en slags manager slash assistent slash regnskapsfører. Og det gjør han ikke lenger enn nå. Nå er det kun Karine som jobber som assistenten min. Og det var rett og slett for at det ble vanskelig å ha en assistent eller manager som bor så langt unna. Jeg trenger jo at noen er her med meg. Hvorfor mobilen bråker så? Oi, service nødvendig. Uansett. Noen er her med meg hver dag og hjelper meg med mine daglige dagse oppgaver, og det kan jo Karine gjøre. Mens pappa derimot, som sitter så langt oppe, han kan ikke gjøre det. Så da måtte jeg si til han at vi skal ikke jobbe sammen lengre, og det var jo selvfølgelig litt trist, for vi har hatt det veldig koselig når vi har jobbet sammen. Nå er det Karine som gjelder, og det funker dritbra. Men pappa jobber fortsatt for meg på regnskap. Uansett, nå kjører vi, og jeg skal ikke filme og kjøre denne gangen. Så vi snakkes når jeg har kommet frem til Lashes by Kasia. Så dette er Kasia, min faste vippe- og negledame. Så nå skal vi ordne litt. Jeg vil egentlig bare ha akkurat det samme som jeg har nå. Sånn her ble neglene forresten. Naturlig og fine. Det jeg liker så godt med ordne neglene her, det er at de er skikkelig sterke. Så de holder
flere og flere uker og knekker aldri. Så super, super fornøyd og anbefales veldig, og jeg har prøvd det meste og alt. Så nå skal vi fjerne bitt litt vippa, og så er jeg good to go. Ok, så da var jeg ferdig hos Akasha, og det jeg skulle si var at jeg har gått hit i hvor mange år? Ja, hvertfall 4. Er det ikke mer? Siden jeg flyttet til Oslo for det her, og det er jo 6 år siden. Så jeg er super fornøyd, du har både negla og vippa her, så you should go. Hun tar dessverre ikke kunder. Nei, men jeg har veldig mange flinke ansatte som jeg har selv opplært. Yes, så anbefales. Så nå skal jeg dra og spise lunsj på Oslo Raw, og du får kose deg. Tusen takk. Yes. Tusen takk. Det er ikke sånn her vanligvis sier, ha det sånn. Ha det. Ha det bra. Her har dere meg i dag. Gikk forbi et speil og tenkte, her viser jeg dere dagens outfit. Rett og slett. Så det er shorts fra Brandy Melville, og topp fra Chiquelle, og sko fra Eurosko. Altså for en herlig dag, nå er det perfekt. Perfekt temperatur. Og jeg elsker Oslo. Jeg elsker Oslo så mye. Hver eneste dag så er jeg glad for at jeg bor her. Åh, min eneste drøm da jeg var yngre var å kunne flytte til Oslo og leve dette livet. Så for meg var liksom ikke målene høyere enn som så. Og at jeg i det hele tatt har klart å oppnå bare det, altså, det gjør meg så glad. Så nå, som den basic jenta er, skal jeg dra på Oslo Raw og vente på assistenten min. Snuppen lurer unge Kristoffersen los assistentos. Yes. Der er du. Ginger power blir bestilt. Nei, ginger power. Så jeg kjøpte en, jeg glemte allerede hva det var. Nå så det fin ut forresten, veldig glowy. Ja, særskilt når vi bare to tullsjure og venter på dere på møte. Det var faktisk godt, jeg trodde det skulle være litt disgusting, men det var digg. Jeg tenkte litt på at jeg kanskje skulle ta Oscar hjem til mamma og pappa i 3 uker nå, sånn at jeg får skrevet ferdig boka, for han er jo irriterende, liksom. Men så blir jeg samtidig sånn, og jeg klarte ikke å ta vare på Charlie, den forrige hunden min, folk kommer til å dømme meg, være sånn, du klarer aldri å ta vare på dyrene dine, sånn du kan vende. Du kan ta han til mamma, da. Kan han veile Malina. Fortsatt er jeg som ikke klarer å ta vare på han. Han må tenke litt på den, for pappa kommer hit på fredag, jeg tenkte at han kanskje kunne ta med seg Oscar til Nord-Norge. Ja. Om jeg gjør sånn her hver gang jeg skal tenke på noe. Bare når jeg er på kamera, for å illustrere at jeg tenker på noen ting. Ja, ja. Det var det. Så en ting vi snakket om nå nettopp var at i går så hadde jeg en sånn kveld der jeg bare følte meg så jævlig utilstrekkelig, fordi at jeg ble invitert med på sosiale ting, og så var jeg sånn, jeg kan ikke være med, for jeg må skrive, for jeg skriver bok nå, som dere vet. Og så føler jeg at jeg ikke får til det, men så må jeg jo prøve, og så kan jeg liksom ikke være med på ting, så alt bare føltes som et sånn veldig vakuum. Og det er derfor jeg tenker at Oscar, hunden min, skal dra til mamma og pappa i 3 uker. Og jeg har jo gjort det her før, så jeg vet hva folk kommer til å tenke. Nå klarer hun ikke å ta vare på hunden sin, og bla bla bla. Nå gir hun den til foreldrene sine, men det skjer ikke. Jeg elsker Oscar alt for mye, og han skal bare være der i 3 uker, til jeg skal hjem med noen venninne. Og ja, man har jo lov å bli eldre, og vokse opp og kunne tenke annerledes. Men akkurat nå, så gjør han meg så sprø. Sånn, jeg ble så sur på Oscar i går. Og vi har jo en sånn policy da, at vi ikke kjefter på han, men heller korrigerer han. Men, a girl's gotta work. Oscar liker jo Kasper bedre, så det er litt sånn takk. Han gjør jo det da. Kasper jobber jo borte, så han er jo ikke hjemme hele tiden. Så han er mye mer spennende enn meg, som er den som alltid må kjefte og alltid er der. Og ja. Men så er det noen ganger at Oscar bare gjør ting som Kasper sier, men når jeg spør, så er Oscar sånn, nei. Men i alle fall, nå skal vi har kjørt til Fornebu fordi at vi skal til på et møte om Glød sitt merch. Og egentlig så har vi ikke tenkt å lage merch til Glød som folk kan kjøpe. Vi har egentlig bare tenkt å ha som jeg og du kan ha. Men hvis det blir skikkelig kult, og dere tenker, å, det her vil vi ha, så kan man selge det etter hvert. Og for å skulle kunne gjøre litt mer unikt merch, så har vi valgt å tenke utenfor boksen. Så vi skal til han som har laget Post Malone sitt merch, av alle ting. Og nå skal vi inn og ha et merch-møte. Jeg lurer på, for han er litt sånn hipster-cool type, hvis du skjønner hva han kommer til å tenke når vi kommer. Hallo, si hei til vloggen.
Ja, vi må filme. Ja, ja, vi filmer. Jeg tenker, på dette punktet så bryr jeg meg ikke om folk synes jeg kul eller ei. Så kanskje vi skal finne ut hvor inngangen da. Ja. Kan sende han en melding og bare, eller sende han et bilde av hvor vi står. Så finner vi ut av det. Sende en selfie. Ja, du kan ta en selfie, jeg kan flashe i bakgrunnen, og så spør vi. Hvor er det? Korons! Det her er Mathias. Så han skal hjelpe meg og Karin å lage noen gensere, og så bare se på alt det her, det er så rått. Jeg blir jo med en gang sånn, jeg vil kjøpe det, jeg vil kjøpe det, jeg vil kjøpe det, kjøpe det, jeg vil kjøpe det, det, dere, kjøper dere alle. Men nå har vi fått til å lage en bra plan, så jeg tror at dette blir veldig kult, eller? Jeg tror det. Gøy å lage noe litt annet type merch enn det alle andre har, så da skjønner dere viben. Så, vi rakk å ha et møte på 5 minutter. Og brannalarmen gikk, men vi rakk det likevel. Så fikk lyst til pausen til. Yes, så det var det. Dette var det. Superproduktivt og nice. Så nå er vi glad. Feeling creative. Hei, hei! Ja, ja, så da var vi hjemme da. Sitt i sittegruppen. En søster. Oi, var det vondt? En søster og en bror. Og en kjæreste. Fuck, det var det. Laderen som er på Oslo da. Jeg glemte laderen min på Oslo da. Nei, men kanskje, ok, her er en plan. Dere kan dra ut og handle, så kan dere dra på Oslo Rådhen til laderen. Oskar! Prøver du å forstå det jeg sier? Oskar! Nei. Ja, når alarmen gikk, fordi vi har nettopp fått nytt sikkerhetssystem, så når alarmen gikk i huset i går når han prøvde å teste det, Oskar, han gikk rundt sånn her. Det er sånn som hundene gjør når de prøver å forstå, og rundt og så på alle tingene i huset, var sånn, er det denne? Er det denne? Er det denne? Jeg bare prøvde å skjønne hva er det som lager denne lyden. Men du skjønte det ikke, men du bjeffa i hvert fall ikke. Her ser dere hvordan det ser ut hjemme hos oss, for det er sånn dritnice. Og det lukter ekkelt også. Men, vi skal ha vaskehjelp i dag. Men, jeg fikk hos frisøren min av alle ting, men hun er veldig sånn helseinteressert. Eplesidereddik. Og hva var det skulle hjelpe for? Hud, sa hun. Man får finere hud, mer plumpy. Altså, nå bare drar jeg ting ut av liksom implantatene mine og alt det. Så jeg aner ikke hva jeg har tatt om. Hva er det det her? Hva er det det skal hjelpe for? Jeg har hørt at man skal gjøre det på morgenen for at det booster, hva heter det? Metabolismen. Ja, okay. Hvor mye skal du ha det ute? Det smaker... Det smaker svette, nice. Liksom. Joakim pleier å si at ting når det er ekkelt, så smaker det sweaty balls. Jeg vil liksom ikke vite hva det er. Nei, nei. Nei. Bonski, da. Jeg er vant til å drikke CBD, så jeg tror dette skal gå bra. Nei, da hadde neglene mine med en. Vil du ha sånn, Oskar? Jeg tror ikke jeg vil ha den når du lukter på det. En. Trygger du? Ja, jeg prøver. En, to. Jeg tror sånn at det svir jo. Nei, dette klarer du. Spyr du? Fyller man på det under ending. Vi prøvde. Vi tok masse da. Vi har fått i oss nå. Ja, det kommer jeg til å tenke på lenge. Kjipt arbeidsmiljø. Jobbe i sin lille hule. The wild animal. En ting jeg tenkte på er jo det at jeg liker jo å bare keep it in the family, for at før jobbet jeg jo med pappa. Det med å liksom jobbe med familie da, så hva skal vi gjøre hvis det blir slutt med meg og Kasper? Ja. Jeg tror... For det første så skal det jo ikke bli slutt med Kasper. Fordi at han er fridd, og gifteringen henger der. Neida, det har han ikke gjort. Men vi skal uansett ikke, det skal uansett ikke bli slutt mellom oss. Men om det hadde skjedd, så tror jeg vi hadde klart å jobbe fortsatt. Ja, jeg vil ikke miste det. Nei. Og i går, det er så funny, fordi at Oscar som nå ligger her og koser seg og lever sitt aller beste liv. Han har et bånd som ligger her nå, som han kan stå i her bak. Og i går så hadde han satt seg fast i vannsprederen uten at han merket det. Og så sto han der og ble super, super, super våt. Og så kom jeg og redde han alt for sent. Han var ikke søkkevåt, stakkars Oskar. Gutta kommer og går, vennskapet står, assistent betaler du for, så den blir så lenge du har den på kontrakt. Det er liksom min filosofi. Men ja, så her sitter vi da. Så nå blir det litt jobbings, jobbings. Og så kommer snart Ragnhild med sin hund. Ser dere at jeg kan gjøre sånn her nå forresten? No more Botox in my face. Tenkte jeg at folk kunne ikke... Du kan ikke gjøre sånn nå, du, eller? Ha, ikke rynke du. Hun er jo ung og frisk. Hun er så heldig fordi at hun har sånn... Da zoomer jeg inn på det. Hva er det du sier? Øyenbryn som går oppover. What a model. Det er vakkert. Helt rette. Well, thank you. Thank you. Natural beauty.
vi var jo på det bildet, nei, på det bildet, på det møte om merch, og det var faktisk veldig vellykka. Tror det blir superkult. Mm. Veldig sånn annerledes enn det andre gjør. Jeg gleder meg skikkelig til å gå i det, og han var en så kul type. Det er fort gjort når man ser noen som har liksom tatoveringer, og de har liksom en crazy hårfarge, at man tenker, oi, vi kommer til å ha så annerledes vibe, som jeg alltid skammer meg for når jeg tenker, for det er sikkert mange som ser på meg, og så tenker de, hun er dum, eller hun er sikkert irriterende, men så er jeg jo verdens kuleste person. Så man må gi dem alle en sjanse, og så merker jeg selv at jeg har fordommer mot folk, og tar meg sånn i det, og blir sånn, sånn her vil jo ikke jeg være, sånn, jeg vil ikke være that person, liksom. Men han var i alle fall helt rå, og det var sykt inspirerende å være i studioene, så jeg angrer på at vi ikke filmet mer av det, for det var så kult, altså. Ja, veldig, veldig, veldig nice. Han var tatover også, så hvem vet, kanskje en dag jeg blir litt crazy igjen. Jeg har egentlig bestemt meg for å ta null mer tatoveringer. Gjett hvor mange tatoveringer har du da? 10. Nei, 14. Nei. Jo, nei. Er det sant? Ja, det er det. Jeg er 14. Jeg har vurdert å lage en YouTube-video om alle tatoveringene mine, så hvis dere er keen, så der jeg liksom viser de og forklarer når jeg tok de og hvorfor jeg tok de, så tror du det er en god idé? Mm. Har du en mening bak alle? Altså, kanskje det er alltid en story i hvert fall. Det er alltid en story, det er det jo, og en eller annen årsak til at jeg tok den. Men det er ikke alle som har, sånn som for eksempel denne her imellom her. Den betyr jo ingenting. Jeg lurer på hvordan det blir når puppene mine begynner å henge så mye at de er helt dekket tatoveringer. Det tenkte man ikke på når man var 19 år, gitt. Hallo! Spring forbi vannsprederen! Hei! Ragnhild uten Mia, oh, what a disappointment! Du er ingenting, du er ikke vant. Åh, er det bæremannen? Så da skal vi sminke litt i dag med Ragnhild, som alltid ser så vakker ut. Men du gjør jo det da. Jeg pleier å komme hit i joggedress. Ja, men til og med da. Men ser så fab ut, og hun har en sånn... Det jeg synes med deg, Ragnhild, og det kan jeg jo si nå som jeg har på kamera, for det er så unormalt for meg å si til vanlig, men du har en veldig sånn old school, kvinnelig, liksom bare glem over det. Klasse heter det vel? Du har litt klasse. Du er veldig sånn... Ja, men du har det. Du har klasse. Well, thanks. Ja, det mener jeg. Og her er alt sminkestyret som må med seg, og grunnen til at hun skal sminke meg i dag er fordi jeg har bestemt meg for at jeg, først har jo Ragnhild bare sminket meg nå og da, men så bestemte jeg og egentlig vi at det er best om jeg bare betaler hun liksom fast, og så sminker hun meg liksom når jeg føler for det, og hvis det er en dag der jeg tenker at nå trenger jeg litt glam, eller nå vil jeg føle meg bra. Og da tenkte vi at i dag, det er jo så fint vær, og kan ta litt fine bilder, og her er da de produktene vi bruker som oftest. Vi begge er enige at disse solpudrene og highlighterene fra Kaja er helt fantastisk. Og Naked sine egne øynskygger er faktisk så fine, og Makeup Mecca sine Back to Basic har jeg også. Mye av det Ragnhild har jeg også, fordi at hun tipser meg jo om å kjøpe det. Så Soapbrows elsker jeg også, superfin for bryn. Veleda sin Skin Food er dritbra, både til å lage highlighter, men også om du har veldig fet hud. Og så er det Kaja som jeg elsker, og disse to palettene som jeg elsker. Og de andre tingene, jo, It Under Eye er også dritbra. Den bruker Oscar også, når han har sovet litt lite. Så ja, og i dag skal vi bare gjøre en veldig sånn soft, naturlig glam. Det tror jeg blir fint, for det er jo liksom, som sagt, det er så herlig vær, og jeg er skikkelig glad i dag, fordi at jeg sendte inn noen kapittel av boka, som jeg sa tidligere i dag, at jeg følte meg litt sånn lost. Men så fikk jeg en tilbakemelding fra redaktøren min, som jeg ble veldig fornøyd med. Så det gjorde meg glad. Åh, Ragnhild fikk min bok når hun var her for litt siden. Så det ble ferdig i går kveld. Oh my god. Yes. Det var forbildet, eller? Det var forbildet som jeg ble ferdig med. Det funket veldig bra. Takk, det gjør meg veldig, veldig glad. Det er jo det næreste man gjør, på en måte, er jo bøkeren sin som man skriver. Så hadde vi et veldig fint moment rett før, imellom pausen her for å filme, fordi at, som jeg allerede har sagt til dere, oi, så har Kasper fått seg Instagram, og grunnen til at han har fått det er jo fordi at han har lyst til å dele litt mer om det med å slite med angst, fordi at det har han gjort mye, og hvordan man kan hjelpe andre, for han studerer jo til å bli psykolog, i tillegg til at han mediterer mye, så han la ut et innlegg på Instagram her, der han skrev en veldig personlig tekst, og bildet jeg tatt akkurat her. Og da ble jeg veldig stolt. Jeg begynte nesten å gråte, for at jeg vet for en lang vei han har kommet, og hvor langt inne det satt for han, så... Nei, I'm very proud of my beautiful man. Nå skal vi sette i gang med litt glam. Sminke seg ute, det er bra herlig, altså. Som
har fått en superfin glam, og jeg vil, og det her er ikke reklame, for at jeg betaler jo Ragnhild, men jeg vil sterkt anbefale dere å booke Ragnhild til for eksempel hvis du har bursdag og du vil føle deg ekstra fin, eller du skal gifte deg. Hun er dødsgod på brudemakeup, og kan jeg si at du jobber med noe eget. Noe helt eget som kommer ut som har med brud å gjøre, så det blir veldig fint. Men dere ser nå. I dag vil jeg ha en litt sånn, det hun alltid gjør er at hun sminker sånn at øynene mine ser litt mer større ut. Får, det som Ragnhild er så flink på er liksom å se ansikt. Og så bare forsterke det og gjøre det liksom finere. Ja, nå er det best for deg at du går hjem og er glad. Så jeg tror så mange kompliment. Men jeg virkelig mener det, så her kan dere se Instagrammen til Ragnhild. RMA Beauty. Og ja, boko. Det anbefales. I hvert fall hvis dere skal gifte dere. Da får man jo selvfølgelig prøvesminking, og dere snakker om hva man skal gjøre, og du kan også betale for at hun er der. Det er sånn det funker, sant? Yeah. At hun er med i bryllupet og retter opp sminken. Så det skal jeg gjøre når jeg gifter meg, i hvert fall. Altså, look at this. Jeg må bare gi dere et tips, fordi det her er ikke sponset eller noen ting, men jeg bruker ikke lilla shampoo lenger, men jeg måtte gi den her til Ragnhild, for at hun har jo beige hår, dritfin farge, så bruk litt lilla shampoo nå da, og det her er den beste. Så from me to you. Thank you very much. Hvis noen trenger tips, så er den billig og cruelty free og bra. Jeg gleder meg veldig til å prøve den. Ja, men håret ditt er jo så fint nå da. Det er jo litt sånn drømmefarge det her. Det her, siden så mange sier til meg at jeg har drømmefarge, men nå har vi jo litt likt, egentlig veldig likt. Sånn, bare at jeg har lysere og mørkere version. Jeg har mørkere underhår. Ja. Er de passiv og aggressiv? Ja, ja. Sånn er det nå. Sånn er det. Skal jeg du leke litt? Da er sminken gjort og klar, og jeg skal sette meg ned og gjøre litt mail og diverse. Karine og Kasper er å handle. Vi skal ha en liten koselig lunsj bakom huset. Og ja, så da blir det her min workspace of today. Så om man, jeg føler meg utrolig heldig som har muligheten til å jobbe sånn her, og jeg har jo bevisst valgt å ikke ha et kontor, selv om jeg kan være på glødkontoret, eller jeg kan være på My Muse eller forlaget mitt. Så ønsker jeg å være mest her. Så det er deilig. Nå er du hjemme! Så, åja, der er Karine, ja. Hei, Karine. Så vi skal, ja? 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 Nei, hvis du skal først filme, så må du vise mer enn ytterkanten av den ene krøllen din. Nei, men... Nei. Det... Jeg gir opp. Jeg gir opp. Veldig bra, men du prøvde det. Så nå har det blitt kjøpt, mens jeg satt her og skrev, så har det blitt kjøpt Baker Hansen, Oslo Raw. Nei, den var tom den. Men den har du kanskje tatt inn. Blomster, og nå blir det piknik i hagen tid! Jeg står her i 600-tøy, og dere to søster og bror malplassert. Med like stygge sokker. Nei, Kasper. Nei. Tror jeg kan si med 100% sikkerhet at ingen lager piknik i hagen som vi. Dette er vår andre suksessfulle style av piknik ut i hagen. Altså, I mean, oh my god, are you joking? Du er skapt for å gjøre dette. Og der er guttene mine, og her er bollene mine. Så nå er det ut i trøkken. Ja, ja, nå skal vi kose oss. Hva er det her når jeg lager den? Nå ser jeg. Nam. Nam. Skal vi ta det opp? Ja, vi gjør det. Nå har det gått noen timer, og vi har hatt en mysig liten piknik på baksiden, og det er de andre to, Kasper og Karina, har dratt på fest, og jeg er her med lille Oskar. Ja, det friste, jeg vet det. Åh, jeg må bare, sorry. Så jeg skal ta han inn, og så skal jeg dra ut på joggetur, og så skal jeg skrive resten av kvelden, klokka er nå 7. Det tok litt tid å komme seg ut døra, nå er det dagens høydepunkt, nesespray. Så jeg ble liggende i senga uten noen åpenbar grunn. Med vifta står på der. Ja, nå skal jeg dra på joggetur. Nå blir kameraet mitt tomt for batteri, så jeg tenker at jeg skal avslutte her.
Hvis dere trenger en bra app for jogging og løping, så heter den Couch to 5K, altså sofa to 5K, og så bruker dere den for å løpe. Så lover jeg deg at dere mest late kommer også til å komme dere ut. By the way, se så koselig soverommet mitt er. Og her er meg. Her er meg. Her er meg. Så husk å trykke tommel opp på videoen om du liker den, og husk å subscribe, og så ses vi veldig snart igjen, og I love you. Og ja, dere er best. Ok, vi snakkes. Ønsk meg lykke til på jogging. I know we're acting stupid.